Ja, president. Sikkert mange i denne salen her som har fulgt med på Helgas kongelige bryllupsinngivenhet i London i St. Paul's Cathedral. Og prins Harry og Meghan Markle er et godt eksempel på myndige personer som gifter seg. Men er det en ting vi alle vet, så er det at ekteskap ikke nødvendigvis skjer sånn som det gjør på TV, og ikke nødvendigvis skjer sånn som det gjør på Disney. Det er noen regler som vi mener skal gjelde for alle ekteskap, og en hovedregel er at man skal være av myndig alder, altså 18 år. Og i Norge så burde vi ikke akseptere at mindreårige gifter seg, og det skal være uten unntak eller uten dispensasjon. Selv om det er i dag svært få under 18 år som har fått dispensasjon til å gifte seg, vil en absolutt aldersgrense gi et tydelig signal, både i Norge og utenlands, om at vi ikke aksepterer at ekteskap skjer mellom mindreårige personer. Det at vi endrer loven i dag er en god signaleffekt, og vi endrer loven, så har vi også en kultur på at forslag til lovendring skal sendes bredt ut på høring, noe av denne proposisjonen har vært. Og ingen av høringspartene hadde noen innsigelser mot at dispensasjonsadgangen i ekteskapsloven paragraf 1a skulle oppheves. Det stiller spørsmål om en oppheving av dispensasjonsmuligheter vil skape et insentiv for å gifte seg i utlandet. Dette er også drøftet i proposisjonen, der man viser til at ekteskapsloven paragraf 8a andre ledd, som sier at ekteskap som inngås i utlandet der en av representantene er bosatt eller norsk statsborger på vielsestidspunktet, ikke kan gifte seg med en annen part som er under 18 år og ikke myndig. Sånne her ekteskap kan bare godkjennes og anerkjennes i Norge etter søknad, noe Norge er restriktiv med å godkjenne. Og komiteen mener at norske myndigheter skal fortsette å være restriktive i praksisen, sånn at man forhindrer og vanskeliggjør at ekteskap der minst en er under 18 år også skjer i utlandet. Dersom det mot formodning skulle skje brudd på denne regelen her, så har den nye loven åpnet for at det skal gis en mulighet for at ektefellene i stedet for å kan kreve at ekteskapet skal kunne oppløses uten at det har skjedd en separasjon eller et samlivsbrudd i forkant. Og den løsningen ligner veldig mye på sånn som man har gjort det i Sverige. Ja. Og så i tilfellet så gir man også en rett til fylkesmannen å kunne reise sak og kreve ekteskap oppløst dersom ektefellene selv ikke reiser en sånn sak. Så synes det har vært en god behandling i komiteen, og synes at det har kommet mange gode forslag til hvordan man skal opprettholde lovforslaget. Takk.